Ja, oppgave 1.35. Vanskegraden øker veldig brått her. En bru er konstruert som en halv sirkel med radius 30 meter. Vi ser på det bildet i boka på side 17. Veibanen er en sekant til sirkelen. Buen over veibanen er 120 grader. A. Konstruer brua i målestokk 1-1000. Ja, det her med målestokk er jo sånn at hvis første tallet av de her to er minst, så har vi forminsking. Så det tallet som vi har i virkeligheten, altså 30 meter, skal deles på 1000 for at vi skal få det tallet som vi skal ha på tegningen av oss. Men vi bruker jo ikke meter som målestokk, vi bruker jo centimeter som målestokk, så det første vi kan gjøre det er å regne ut hvor lang radien i den sirkelen blir. Jeg skriver bare det inn, radien, det vil si altså radiusen i sirkelen. Skal vi først gjøre 30 meter om til centimeter, og det er jo 100 centimeter i en meter, så vi ganger 30 med 100, 30 ganger 100, og 3000. Så det skal stå her, 3000 centimeter, og vi deler det på målstokken som er 1000, og da får vi jo 3. For de som er usikre på at det er riktig, tar vi frem kalkulatoren igjen. 3000 delt på 1000 lik 3, og 3 blir her også centimeter. Radien i sirkelen blir 3 centimeter. Gjør den litt opprett. Det fant vi ut å regne på målestokk. Så vi skal altså lage en sirkel med radius 3 cm. For å få det til, så tegner vi først et linjestykke med bestemt lengde. Den lengden skal bli 3. Ok. Så tar vi sirkel, definert ved sentrum og periferipunkt. A og B. Og der har vi den sirkelen som utgjør broa. Så kommer neste vanskelighet. Nå skal vi finne ut hvor den sekanten skal være. Den skal spenne over 120 grader her oppe på toppen. Og en hel sirkel er jo på 360 grader, mens en halv sirkel, den er jo på 180 grader. Så hvis det skal være 120 grader i midten her, så må vi ta vekk 60 grader fra de 180. Fordi 180 er 60 mer enn 120. Og hvis vi skal ta bort til sammen 60 grader, og ta bort like mye på hver side, så må vi ta 30 grader på den siden, og 30 grader på den siden. Så vi må 30 grader opp her, og 30 grader opp der. Så nå skal vi da lage en vinkel med fast størrelse der og der, og den skal være på 30 grader. Vi får se om det er mot klokka eller med klokka. Det var riktig at det skulle være mot klokka her, så må vi lage en hjelpelinje bortover. Stråle gjennom to punkt der og der, så får vi finne ut hvor det punktet er ved å ta skjæring mellom to objekt, sånn og sånn. Da finner vi det punktet der, det. Så kan vi da ta der vinkelverktøyet igjen, der og der,
Og denne gangen skal det være med klokka 30 grader. Da har vi funnet de to punktene vi trenger. Og sekanten skal da gå igjennom B-merket og D-merket her. Og det, da bruker vi linje gjennom to punkt. Gjennom det punktet og det punktet. Ok. Det vi skal gjøre nå da, det er å lage en halvsirkel mellom to punkt. Vi kan prøve der. Nei, det blir feil vei, så det kan vi bare glemme. Rediger, angre. Vi må ta derifra til dit, og da blir det rett. Fordi nå kan vi begynne å skjule de tingene vi ikke trenger å se. Og det er vel stort sett den og de vinklene her. Sånn. Oppgave B. Hvor høyt over vannet går veibanen? Ja, det er flere måter å finne ut av det på. Jeg skal vise en av dem. Første vi gjør nå, det er å lage en midtnormal på det her, som vil gå gjennom A. Så jeg går på midtnormal der, så trykker på den linja her, så får jeg en normal som går gjennom A. Så går jeg bort hit, og så tar jeg skjæring mellom to objekt. Den og den. Da får jeg punkt E her. Så tegner jeg oppå da et linjestykke mellom to punkt. Mellom A og E. Så kan jeg gå bort hit, så kan jeg måle lengden på det linjestykket. Og lengden er da 1,5 cm. Og det er jo halvparten av radiusen i sirkelen. Som vi vet er 3 da. Så svaret på oppgave B, det er at veibanen går 1,5 centimeter over vannet på tegningen. Men siden det her er målestokk, så må vi gjøre det her om til meter. Da må vi gå andre vei, må gange 1,5 centimeter med 1000. Dette er 1,5. Så skal vi finne gangetegnet der, gange 1000 centimeter, som er lik 1500 centimeter, eller 15 meter. Det var en mulig løsning på den oppgave B. Den andre mulige løsningen på oppgave B, det er ved å vise til trekanter. Så vi skal se på trekanten som går herifra, hit og dit. Den legger vi da opp på tegningen sånn, 1, 2, 3, og så tilbake dit. Har vi en trekant, og den skal vi måle vinklene i først. Nå er det jo kanskje litt vanskelig å se, så vi tar og zoomer inn.
de får flytte på vinklene så vi ser dem. Den vinkelen der, den 90. Vinkelen her 30. Og den vinkelen der 60 grader. Og da det sånn at her har vi en 30-60-90 trekant, og den har bestemte egenskaper. Dette alternativsvalget mitt. Siden trekanten skal vi finne navnet på den ABE en 30-60-90 trekant, så den korteste kateten som heter da AE halvparten så lang som hypotenusen. Hypotenusen her da AB. AB lik 3,0 centimeter. Så AE lik 1,5 centimeter. Dette en egenskap ved 30-60-90 trekant. I en 30-60-90 trekant så den korteste kateten alltid halvparten så lang som hypotenusen. Dette da en geometrisk forklaring på hvorfor de to punktene ligger i den avstanden fra hverandre som de gjør. Så mens vi stem målte, så har vi her argumentert med geometrisk egenskap med geometriske argumenter. Det var da oppgave 1.35.